Historien min begynte på denne øde øya. Livet var interessant, men litt monotont. Helt til en dag... Nei, jeg vil ikke drukne! Hei, du, rødpels! Hæ? Kom deg inn hit! Jeg er Rasmus, musa. Og siden jeg redda livet ditt nettopp, så kan du ikke spise meg. Spiser katter mus? Ikke vær dum, da. Spiser mus katter? Ta det med ro. Bare i selvforsvar. Ja! Vi er i et kunstmuseum. Jeg kommer fra en familie av kunsteksperter. Det finnes ikke noe deiligere i hele verden enn ekte kunst. Fytti katta! Mus! Kom igjen, dere! Hvorfor er ikke du på musjakt? Fordi jeg nettopp har spist den. Vi er Værårspatruljen. Vi beskytter museet. Vi ødelegger ikke kunsten. Vi beskytter kunsten. Verdens mest berømte bilde, og det kommer i morgen. Tenk å få smake på Mona Lisa. Jeg blir historisk. Et eneste kloremerke på lerretet. Den minste lille skittflekk. Og alle kattene mister jobbene sine. Hva er det som har skjedd? Spøkelset har rømt. Et spøkelse? Det er museumsspøkelset. Du har hørt om legenden. Få de slimete spøkelsesfingrene vekk fra jenta mi. Du blir kvitt en musa en gang for alle. Hva er det egentlig du driver med? Hvis du ødelegger dette maleriet, så blir jeg hjemløs igjen. Vincent, få fart på fotene! Du må beskytte oss! Morgenspatrullen og jakten på konstgnagerne. Mamma, se! Det er en katt som flyr! Ikke vær dum, vennen. Katter kan ikke fly.